Og da jeg var 12 år, hadde jeg ikke sett ham på 6 år. Og så fant jeg en notatbok hjemme hos mamma med masse tekster han hadde skrevet da jeg var liten. Som var liksom kjærlighetserklæringer til meg og til mamma. Og som viste en utrolig talent for å si det hos en mann som ikke klarte å ta vare på det. Han ble jo syk. Og så dro jeg til ham i Bergen på toget alene. Da var jeg fikk lov der og fulgte med å reise. Og så dro jeg derfra med to plastikkoser fulle med håndskrevne tekster som jeg fikk av ham. Og de tekstene har jeg hatt i mange år, og jeg ble kjent med ham. Jeg fikk å sende ham en kassettbånd, og det ble liksom musikk, starten på musikken for meg. Da. Og de sangene ligger liksom... Det er ikke så mange av de sangene med på denne platen jeg lager nå, men det ligger der hele tiden som en sånn slags tro på at Det er derfor jeg driver med musikk, for jeg føler at det er min måte å nå hjertene til folk. Det klarte han da. Vi klarte å nå hverandre gjennom musikken. Og han kommer på konsert i morgen i Bergen. Da skal han høre meg live første gang. Han er frisk nå, pappa, etter 20 år. 5 år siden så ble han helt frisk. Og har jobber som lærer på en ungdomsskole. Og har en datter på 5 år som han har aleneansvaret for. Så det er tøft, men det går an. Nå ble jeg rørt. Ja. Jeg skal spille litt for dere som er her. Jeg kan spille en sang som heter Wear It Like a Crown, som handler om å ta på seg frykten sin som en krone på hodet og være stolt av den. Den er med i Margaret og Lien sin film, Engel. Against it, I won't run. 'Cause